Ja, du er nesten oppe på toppen av Målduga. Og svetten siler og renner. Og det brenner det her til sola. Ikke sky på himmelen og ikke et vindpust. Og bare, bare flotte hvite yter. Det er fantastisk, altså. Helt utrolig. Nå ser jeg akkurat ut i Atløynipa her. Du ser skodda, den kommer innover på Atløyna. Du ser hun ligger seg hett ut på Alden og nå på Atløyna her. Det er så ned igjen på Staveneset. Da ser du hun ligger på samme måten ut på øynene i Florø. Han Gunnar ut på Marøyna, han sa at når det var sånn som dette her og nordavær, da det var et godværstegn. Og det husker jeg. Da ser vi bort hjem på Toreheia, der er det snøfritt nå. Ytrevåg og fjellet også er helt snøfritt, bare noen klaker igjen. Så ser vi så vidt hit i Håstein. Nå er det akkurat noen meter igjen før vi kommer opp på toppen her, da, men det var så fint her nede, fin utsikt her, at jeg tenkte jeg skulle ta en snutt her ifra. Du ser, toppen ligger bare nett over her, 10 minutter å gå. Yes! Ja, men det var en liten situasjonsrapport her ifra. Fantastisk flott. Helt suverent. Fin mandag, i morgen er 1. mai, så da får vi se hva vi skal finne på. Det kan bli noe løye da også. Jep, hei hei!